Jeg Sturla Fagerhaug fra Norge, kommer fra Asker. Hjemmespotten mitt blir sandstein. Begynte å surfe litt over 3 år siden nå. Mest motiverende at det blir bare morsommere jo bedre du blir, og du vil liksom pushe deg litt større bølger, du prøver på barrels, og ja, bare ha det gøy egentlig for å fortsette.